Folkens, nå vi I dags baksete, men I dag så har vi med en person som virkelig, jeg tror dere vil dra kjensel på. Og det vår tidligere statsminister, Kåre Willoch. Jeg må si at det veldig hyggelig å kunne ha en sånn personlighet med meg I bilen. Og vi har jo tradisjon med å intervjue mennesker som har noe å fortelle, og ikke minst... I dag så har jo Kåre en større presentasjon I det som torsdagslunsj for næringslivet. Så det vet jeg veldig, veldig mange setter pris på og ser frem til. Så jeg skal egentlig bare ta også ønske deg velkommen til dags baksete. Selv om du valgte å sitte I fremsete. Så. Det var en hyggelig tur. Lærte mye. Veldig hyggelig. Og nå skal vi snart ned på sentrum, den nye flotte skolen som vi har bygd opp med bibliotek, og vi har, du skal få se den etterpå, og det den virkelig moderne. Jeg gleder meg til det, for det artig å se hva dere gjør for å videreutvikle byen. Ja, og det det som har vært en del av greia. Har du noen link til Kongsvinger fra tidligere? Jeg har jo vært her på møter naturligvis, det jo en viktig, interessant... plass I valgkamptider og så videre, og holdt foredrag før om faglige temaer. Og så kjenner jeg jo godt Kongsvingers plass I Norges historie, da. Særlig historien om 1814, som jo blir høyst relevant nå om kort tid. Ja, og vi håper jo å kunne bli litt sentrale der I forhold til at vi nå bygger link mellom sentrum og Kongsvinger festning, som da skal være en sånn festningssamling. Det synes jeg morsomt å høre. Så vi satser mye på den biten der. Da kan jeg jo egentlig bare spørre, har du noen historier fra disse partimøtene da? Det har jo vært en sånn arbeiderpartibastion her, vet du, helt til faktisk nå. Nei, altså egentlig sånn underholdende historier kan jeg ikke huske I farten. Nei? Jeg har sikkert vært der, men det var alltid morsomt å reise rundt, snakke med folk uansett om det var rød eller blå eller grønn kommune, om jeg lærer av det. Ja, det var det. Ja, man tar jo med seg den hele veien. Ja. Vi har vært litt inne på det når vi har sittet og kjørt på motorvei, og vi har penset inn på vanlig riksvei. Det snakkes jo veldig mye om veier og samferdsel I Norge, og alle ønsker jo tilgang om du bor på en liten øy, eller om du bor I skoglent strøk. Hvordan skal man få fart på det I Norge, tenker du? Dette å bruke pengene mer rasjonelt jo svært viktig. Forestillingen om at vi bare kan pøse på med mer penger ganske villedende, for I Norge strømmer det allerede for mye penger ut av statskassen. Og det fører jo til sterkt økende innvandring som ikke løser problemer på lengre sikt. Det blir jo mangel på arbeidskraft. Men rasjonalisering det alltid behov for, og jeg tror også ganske store muligheter for, også I samferdselssektoren. Ja, men jeg tenker sånn... Vi prøver å få til et levende samfunn I Kongsvinger, og vi ønsker å være en regionsenter som har et levende bymiljø og så videre. Hvis jeg stiller spørsmålet, hvis du tenkte at du var 35 år I dag, og hvilket tilbud ville vært viktig for deg å ha I en by? Nei, hvis jeg hadde vært 35 år, så tror jeg jeg hadde vært veldig opptatt av barn og barnefamiliers vilkår. Ja. Og det har jo da med, for det første, med overbeskatningen av barnefamilien, som I dag fører til at vi har alt for mange fattige barn. Et stort problem som politikerne vet alt for lite om. Men ellers det jo alt det som gjør barndommen lykkelig. Og det har med utfoldelse å gjøre, gode hjem, gode lekemuligheter, mye grønt. Dette synes jeg, ofte lagt for lite vekt på I vårt moderne samfunn. Det ser ut til at de halvgamle og de friske eldre får for mye oppmerksomhet I forhold til barna. Nå, barnehavebarn og sånt veldig viktig politisk, men skolebarnfamilier blir ikke godt behandlet. Nei, og det noe med det vi snakket om litt også, at man tror alle reiser på påskeferie, man tror alle reiser på vinterferie, men sannheten at I Oslo så det kanskje 10% som drar. Nei, de siste 10-12 årene så barnefamiliens økonomi sterkt svekket I forhold til andres økonomi. Og det medfører at et skremmende antall barn føler at deres foreldre har dårlig råd.
Akkurat. Nei, men dette er viktige temaer som, ja, som kanskje er litt gjemt i den store debatten. Absolutt, for lite oppmerksomhet. Vi har til tradisjon og jeg kan si Kåre. Ja. Vi har sånn tradisjon. Det er ingen som bruker med et navn nå for tiden. Herr statsminister, herr tidlig statsminister. Jeg tenkte i hvert fall at vi har sånn tradisjon å ikke ha for lange intervjuer, og jeg tenker sånn i forhold til, jeg har lyst til å avslutte egentlig et spørsmål som jeg tror, jeg lurer litt på om du har noen formening om det. Vet, fotballen står jo sterkt her i Kongsvinger. Så nå tenkte jeg skulle høre med deg om Tom Nordli og Kiel skulle spille 4-4-2 eller 4-4-3. Nei, jeg liker å snakke om ting jeg greier på. Ikke sant? Da bør jeg ikke prøve å gi noe råd om fotball, nei. Jeg hadde vel en anelse om akkurat det. Det var kanskje derfor jeg tenkte jeg skulle stille det spørsmålet. Nei, det er så mange som vet så mye og engasjerer seg så sterkt i fotball, at det kan jeg trygt overlate til andre. Det synes jeg du har tatt veldig rett i. Veldig fornøftig. Men jeg vil egentlig bare da takke for praten. Ja, takk skal praten. Du ha. Hyggelig tur og hyggelig samtale, og så venter jeg en hyggelig formiddag. Lykke til på foredraget. Takk, takk.